Rehabiliteringstilbud i spesialisthelsetjenesten finnes ved sykehus og ved rehabiliteringsinstitusjoner. Det finnes mange ulike tilbud innenfor spesialisert rehabilitering. Når fastlegen henviser en pasient til rehabilitering i spesialisthelsetjenesten, er det viktig at henvisningen inneholder tilstrekkelig informasjon til å vurdere pasientens behov og hvilke tilbud som passer best. Det er utarbeidet en sjekkliste som beskriver hva henvisningen bør inneholde. Eget henvisningsskjema er ikke nødvendig. Det er spesielt tre punkter som er viktige i en henvisning til spesialisert rehabilitering. Diagnose er selvsagt vesentlig, men like viktig er å beskrive hvordan diagnosen og de plagene den gir påvirker pasientens funksjon i det daglige. Det er viktig med en klar målsetning. Hva forventer pasienten og fastlegen å oppnå gjennom et spesialisert rehabiliteringstilbud? Det finnes forskjellige rehabiliterings- og behandlingstilbud i kommunehelsetjenesten. Hvilke tiltak er forsøkt, og med hvilket resultat? Det kan være en god idé at pasienten kjenner til hva som står i henvisningen, for eksempel ved å få en kopi. Henvisninger til rehabilitering i spesialisthelsetjenesten bør sendes elektronisk til det aktuelle sykehuset eller til regional koordinerende enhet dersom det henvises til en rehabiliteringsinstitusjon. En lege ved sykehuset eller regional koordinerende enhet vil vurdere henvisningen med tanke på om pasienten har behov for spesialisert rehabilitering samt hvilke tilbud som passer best. Noen pasienter vil oppleve at henvisningen blir avslått. Pasient og henviser vil få et brev med resultatet av henvisningsvurderingen. Dersom du ønsker mer informasjon om henvisning til rehabilitering eller rehabiliteringstilbud, finner du informasjon om dette på RKE sin nettside. Du kan også ringe rehabiliteringstelefonen.